Jeg valgte å bli bibliotekar fordi jeg har bakgrunn fra bokhandel, der jeg hjalp folk veldig mye. Og jeg likte denne rollen veldig godt, å kunne hjelpe folk. Så da hadde jeg lyst å gjøre et yrke der jeg da kunne hjelpe folk på å finne det de lette etter. Det jeg synes er mest utfordrende med å være bibliotekar, er at du må holde deg veldig oppdatert på yrke og fagområde. Som for eksempel med tanke på de teknologiske framskrittene, som skjer fortere og fortere. Og alle ting på en måte forandrer seg så fort, så du må på en måte klare å holde tritt. Det beste med å være bibliotekar er at det er ufattelig variert. Du kan ha ulike arbeidsoppgaver på ulike dager, og det er et yrke der du kan være veldig fleksibel. Og du har også sjansen til å bruke dine personlige egenskaper, som for eksempel jeg gjør med at jeg får ta kunsten min og lage plakater og sånn til biblioteket jeg jobber i. Så det er et yrke med veldig mange muligheter og veldig mange varierte muligheter.